fokus. Ja, få fokus medans vi synger. Nei, men det med prating, hvis vi prøver å dempe det, så det fint. Ja, ja. Griffin? Ja. Bare en plass bakover inn til fjerde plass, og da går du til toppen. Jeg må øve, altså. Du blir alt for surret I hodet her. Det kan nesten lønne seg å gå litt bakover, faktisk. For du får forandret vinkel I stedet for å skyte rett ned. Jeg ser jo faen ikke dyr engang. Men den der var jo toppen av... Er det meg? Ja, hvis du skjøtt først sist, det nummer to nå. Ja, men husker den man skjøtt efter? Ja, men det endrer seg, vet du. Nei, det gjør ikke det. Nei. Jag skjuter alltid efter dig. Ja. Men det ändrar sig nu då eftersom du kött sist då. Ja. Ja. Men nästa gång så vet jag bara att jag väntar på du. Okej. Okay. För då är jag först på dig. Ja. Oh! Ryggraden. Der tror jeg den skal sitte her. Det veldig løst, den. Den på velta. Min bue som så kjapp. Ja, ja, ja. Bam! Så det tunge piler. Ja. Ja, det også. 40 gram. Ja, nydelig. Det pent. Sitte på min, du. Se. Ja, Jarl sa han skjøt med helt svarte piler for at ingen skulle sikte etter pilen hans. Ja, han gjør det. Bare... Rører til siden. Det slett mitt. Da, vet du. Glenn. Kongen. Da var han. Skal vi huske det? Vi gjør det sånn her etter. Ja, så litt her.
Sånn i beinet på den. Nydelig retten, men det var lenger unna. Ja, så fint. Der, ja! Der satt den! Jeg er vel litt lav, tenker jeg. Jeg tror jeg er så utsatt akkurat, så da var det vel han som... Ja. Var jeg så skjedd sist? Jeg er først, ja. Vet du, jeg tenkte at jeg er på ute i systemet, for jeg skal ikke aldri først, ja. Skal du holde? Filme? Det filmer. Kline jeg ned, jeg har sagt. Jeg vil ha Kristoffer skyte først, da, hvis han ikke har skutt først. Neida, det går bra. Nå filmer vi. Kjempebra. Jeg tror det er noe. Jeg har skjøtt først ut. Jeg har skjøtt først ut. Selv om du fatt godt. Forrige gang jeg skjøtt alle her, så gikk det rett åt skogen. Det tror jeg kan være fort gjort. Den er, ja, den er kornig. Jeg ble varm en pil her. Jeg skjøtt rett forbi og gjennom duken her. Du gjorde det, ja. Det hørtes pent ut. Litt til høyre. Det skal jeg ta nå og klikke opp til høyre. Å ja. Så tar du siste, for da tar du første og et neste. Ok. Ok. Pass på å inspisere pilen. Oi. Det var en ekkel. Forferdelig dårlig ankring. Ja. Ankring må vi ha. Jævlig kommentar. Dette målet har jeg tatt 30 ganger i 10 år. Ja, ikke sant? Litt lavt, hva er det? Ja, jeg tar bare et tur som ikke teller. Ja. Ja, den har hørt litt høyt. Og så er det... Jeg tror jeg er sist. Ja.